Splitter nye EQE SUV fra Mercedes EQ er på plass i Norge. Dette er ventet å bli en skikkelig storselger. Som navnet tilsier, er EQE SUV en fullverdig SUV med firehjulstrekk, inntil 550 km rekkevidde og god bakkelaring. Og veldig kult design. Dersom du ønsker tilbud på EQE SUV fra Mercedes EQ, gå inn på bost.no eller kontakt din nærmeste Bertel & Steen-forhandler.